Denne videoen dreier seg om et viktig tema, om tru og følelser. For følelser er veldig viktig for oss, men det er ikke alltid de er lette å håndtere. Til å snakke med meg om dette temaet, så har jeg fått med meg Ingvild Thu Croo, som er høgskolelektor ved NLA mediehøgskolen i Imlekollen. Og det første spørsmålet jeg lurer på er hvorfor skal jeg tru når jeg ikke føler for at jeg trenger det? Det er et veldig godt spørsmål, og jeg tror i vår tid at det er veldig mange som vil kjenne seg igjen i det spørsmålet. Hvorfor tro når jeg ikke føler at jeg trenger det? Og så er det to ord jeg biter meg veldig fort merke i med en gang du stiller et sånt et spørsmål. Og Det første er ordet 'trenger'. Og Min tanke går veldig fort til at det høres ut til at som at tro er et slags substitutt. En slags erstatning for en eller annen form for Et eller annet en mangler i livet. Og at Hvis en ikke opplever at en mangler noe i livet, så trenger jeg heller ikke å tro. Den en på den andre side, kan fort sida er at de som tror, um, er folk som da, mangler et eller annet i livet. Som kanskje ikke føler at de får livet til, som ikke har alt de trenger, i følelsesmessig eller materielt, eller hva det nå skulle være. Uh, men òg da at en del folk kanskje kan tenke at de som tror, er kanskje de som er litt svake, naive, enkle, jeg vet ikke. Um, og på mange måter så føler jeg at det er jo egentlig å gjøre en slags dom over folk som har en religiøs tro, enten det er kristen eller muslim eller hindu, eller hva det skulle være. Um, så har du allerede der gjort en slags dom over folk som tror. Den andre tingen jeg tenker når det gjelder at en ikke trenger noe å tro på, er jo det at det, det handler jo egentlig ikke om det er sant eller ikke. Da snakker en om tro i form av om et personlig behov, som gjør at jeg føler at jeg trenger det eller ikke. Men en snakker egentlig ikke om sannhet, som jeg tenker er det aller mest vesentlige når det kommer til tro. Den andre tingen jeg biter meg merke i, er dette med følelsene, som vi kanskje skal snakke mest om, og der en ikke føler at en trenger det. Og vi føler veldig mye i vår tid. Det har blitt så vanlig å snakke om at vi nesten ikke tenker over det. Jeg føler ikke for det. Og jeg føler heller ikke at jeg trenger det. Uh, og jeg tror det er veldig mange i vår tid som tenker akkurat sånn. Ja, For er ikke følelser veldig viktig for å true oss i, vil du si? Jo, jeg vil si at følelser er veldig viktig. Og jeg som kristen tenker jo at Gud har skapt oss med følelser. Gud har villa følelser helt forbindelsen av, så følelser har en helt vesentlig hensikt inn i våre liv. Vi kan sammenligne det med et dashbord i en bil. Og uten at jeg skal skryte på meg at jeg kan veldig mye om biler, eh, så skjønner jeg allikevel at hvis det blinker eh, på dashbordet i bilen min, eller et eller annet piper, så er det et signal om at det der er et eller annet som ikke er helt på stell i bilen min. Et eller annet trengs kanskje å fikses eller ordnes på. Eh, eller så kan det jo rett og slett være at jeg trenger påfyll av olje eller vann, eller hva det nå er en bil trenger. Og på litt samme måte tenker jeg at det kan være med følelsene våre at de kan være som et slags dashbord i bilen inn i vårt eget liv. At følelsene, Av og til så er det akkurat som at det blinker litt på vårt eget dashbord. At følelsene sier fra om at her er det kanskje et eller annet som ikke er helt sånn som det skal være. Det blinker eller det piper på et eller annet vis. Samtidig må vi huske på at noen ganger så forteller følelsene oss at vi har det bra. Og at vi er på et godt sted i livet og at vi er tilfredse og har det godt. Men, men følelsene kan også innimellom blinke og pipe litt. Men når du snakker om dashbordet eller følelsene, er det sånn at kan vi stole på følelsene alltid, eller? Jeg tenker at Og det kjenner vi oss igjen i alle sammen, at følelser svinger. Følelser kan gå opp og ned. Og følelser er jo subjektive. Følelser er min opplevelse av ting. Av en eller annen situasjon. Så jeg, at jeg, kan ikke stole, jeg kan ikke alltid stole på at følelsene mine forteller hele sannheten eller hele virkeligheten om en eller annen situasjon. For eksempel, hvis jeg er sammen med en venninne en dag, og hun er veldig sånn, avvisende og virker litt sur, og vil ikke være sammen med meg, eller et eller annet, så kan jo jeg fort føle at hun ikke vil være sammen med meg. Men sannheten kan være at hun bare gruer seg veldig til den der eksamen på mandag. Um, eller hvis jeg er nede og handler på Kiwi, og han her mannen som står i kassen er børsk og sur og bare slenger varene av gårde Og Jeg kan tenke hva i all verden har jeg gjort? Deg? Og det kan treffe meg i følelsene. Og så er kanskje sannheten at han nettopp ble skjelt ut av kunden før, og han står med sine følelser, sin opplevelse av situasjonen. Så sånn tenker jeg at følelsene forteller noe om sannheten. Men følelsene kan veldig sjelden fortelle alt om sannheten. Og følelser svinger. Og det er min subjektive opplevelse av en situasjon. Og Hvis en da skal koble følelser til tro på akkurat dette aspektet, så tenker jeg at en må jo kanskje stille spørsmålet da Kan tro handle om det som føles rett? Hvis ikke følelsene faktisk alltid kan fortelle hele sannheten. Eller må tro handle om noe som er objektivt sant, utenfor meg sjøl? Påstander som det føles sant for meg, eller at alle må velge det som er riktig for seg sjøl. Jeg tenker at det er veldig mange som tenker akkurat det. Og jeg tenker at det er på mange måter en forlokkende tanke. For mange tenker nok i vår tid at vi kan ikke akseptere at det kun skal være én sannhet, men det må være mange sannheter. Og alle må få lov å velge sjøl hva som er rett og sant for meg. Og på mange vis høres det veldig forlokkende og fristende ut. Og det hadde vært så veldig enkelt og greit, for da kan du ha din tro, og jeg kan ha min tro. Og vi vil aldri få en eller annen form for gnisning. Vi vil ikke brytes mot hverandre. Fordi at ja, alle kan ha hver sin tro. Logisk sett så er det jo faktisk egentlig ganske umulig. Alt kan ikke være like sant. For eksempel, hvis du påstår at det ikke fins en Gud, og jeg påstår at det fins en Gud Begge deler kan ikke faktisk være sant. Jorda kan ikke være rund og flat på samme tid. Så det må finnes noe som faktisk er sant. Hvis ikke så havner vi i det som vi kaller, veldig ofte kaller relativisme. Og relativisme sier at alt skal være like sant, alt skal være like gyldig. Og det påstås at det ikke fins en objektiv sannhet. At det ikke finnes en sannhet med stor S. Men at sannhet er egentlig det du definerer sjøl som sant. Altså så blir det mer eller mindre en subjektiv sannhet. Men som jeg var inne på, så kan jo ikke alt være like sant. Gud kan ikke både eksistere og ikke eksistere på samme tid. Det blir logisk umulig. Men når det er snakk om relativisme, alle har jo sin egen tro. Det er helt sant. Og Det er veldig viktig at du påpeker, for alle har sin tro, sin personlige tro. Og Den kan være både religiøs eller sekulær. Altså Den kan enten handle om at det fins én gud eller flere guder, eller at det ikke fins en gud i det hele tatt. Og Den kan være forankra i et vel av ulike ting. Men det er veldig bra at du får fram det, at alle har sin personlige tro. Men så er det jo sånn at selv om alle har sin personlige tro, så, er det jo, så var det jo litt sånn som vi var inne på. med at det, Vi kan jo egentlig ikke si at all tro er likegyldig. For Hvis all tro er likegyldig, så kan en også si at all tro er likegyldig. Da fins det egentlig ikke noen ordentlig sannhet. Så På én side så er det så viktig å løfte opp dette med toleranse og spredt respekt for hvert enkelt menneskets personlige tro. Kjempeviktig. Samtidig som en kanskje må utfordre den relativistiske tanken at all tro skal være likegyldig. For egentlig så fungerer ikke det i praksis. Men denne relativistiske tankegangen tror jeg likevel er veldig tidstypisk i vår tid, samtidig som den er utfordrende, litt sånn som vi har vært inne på. Og Hva mener du med at det er tidstypisk? Med det så mener jeg at det er hva er det som er en mange har til religiøs tro inn i vår tid? At det er mange som tenker nettopp dette, at all tro er likegyldig, og, og alle må finne sin sannhet? Det som er rett og sant for meg? Og Hvis vi tar et steg inn i aktuell ungdomskultur, så er det faktisk en anerkjent svensk religionssosiolog som snakker om at unge i dag driver en moden religionsdialog. Unge i dag er, har et helt annet utgangspunkt enn generasjoner før, fordi de har vokst opp med, bl.a. inn i skole, men også inn i samfunnet, og møter et vel av ulike alternativ. Ulike religioner, ulike trosuttrykk. Så de har på en måte vokst opp med, de er vant med, å kunne snakke om religion og religiøs praksis på ulike måter. Samtidig så tror jeg det er mange unge som sitter med en følelse av at det er vanskelig å snakke om egen tro. For samtidig som vi snakker om at unge i dag driver en moden religionsdialog, så tror jeg det er mange unge som vi sitter med det vi kan kalle nesten en religiøs apati. At Hvis all tro er likegyldig, hvis all tro skal være sant, så er det jo egentlig sånn at sannheten går mer eller mindre i oppløsning. Og Da tror jeg det er mange unge som kan sitte og tenke So what? Hva skal jeg gidde å tro på noe, for jeg kan jo ikke definere om dette er sant eller ikke sant? Og jeg kan definere noe som sant i dag, men noe helt annet i morgen. Og der tror jeg det er mange unge som er. At det, det er so what? Hvorfor skal jeg tro? Ja, nå snakker du liksom litt om hva som er utfordrende for oss ungdommer. Men hvordan tenker du oss ungdommer på å møte dette i dag? Jeg tror, at de unge, jeg tror mange unge allerede gjør det, mer eller mindre bevisst. Men kanskje det er noe med å tørre å spørre seg sjøl. Er det sånn? At alt kan være like sant? Eller må det faktisk finnes noe som er sannhet? Eh, vi forutsetter jo sannhet hver eneste dag, egentlig. Eh, vi forutsetter at jorda går i sirkel rundt sola. Det er sannhet for oss. er er ting som er sant for oss hver eneste dag. Så kanskje må vi stille oss spørsmålet om eh, det ikke altså, er det ikke noe som faktisk må være sant utenfor meg sjøl. Og Så kan en stille seg spørsmålet kan følelsene mine egentlig fortelle meg hva som er sant om hele virkeligheten. Eller må det finnes noe utenfor meg sjøl som um, definerer hva sannhet egentlig er? Og Det er der en finner sannheten, ikke bare i meg sjøl. Da må en kanskje gå vekk fra det opprinnelige spørsmålet vi begynte med. Hvorfor skal jeg tro når jeg ikke føler at jeg trenger det? Men heller å spørre seg, Fins det faktisk en Gud? Og hvis det finnes en Gud, hvordan er denne Guden? Hvem er han? Og hvis han finnes, hva har det å si for mitt liv? Så er det sånn at Vi kristne har jo Bibelen, og i Bibelen så er det ei bok som heter Apostelens gjerninger i Det nye testamentet. Og Her er det Paulus som snakker. Nå skal vi i kapittel 17, vers 27, der det står dette gjorde han for at de skulle søke Gud, om de kanskje kunne lete seg fram og finne han. Han er jo ikke langt borte fra en eneste av oss. For det er i ham vi lever, beveger oss og er til. Og Det tenker jeg er så fint, for det viser at Gud er ikke langt vekke fra noen av oss. Han er nær, sjøl om det ikke alltid føles sånn. Og Sånn er det når vi tror på den Gud som det er i Bibelen. Da trenger vi ikke alltid ha alt på stell. Alle følelser trenger ikke være alt på stell, og det er faktisk ikke sånn at vi trenger å ha alt i forhold til troen vår på stell. Vi mennesker er ikke perfekte, og det er heller ikke et krav at vi skal være perfekte i forhold til tro. Men Gud er nær, og han ønsker å møte hver enkelt av oss akkurat der vi er, i følelsene våre, uansett hvordan de er. Tusen takk, Ingvild, for gode svar. Det var veldig kjekt å snakke med deg.